Er du klar? Ja. Og ingen kan lage så god pizza som meg. Ser du, Øyvind? Er ikke det bra? De har kjempetro på seg selv. Men det er tross alt lørdag kveld, og det er tom restaurant. Det var ikke, det er ikke tyrkisk mat. Hva er problemet med det? Hva er problemet med det? Den er kokt igjen. Den er ødelagt. Nei, jeg tror den er misynlig på oss. Ser sånn ut. Hellstrøm rydder opp. Torsdag 20.30.